Varmehuset AS på Lillehammer har spesialisert seg på kvalitetsprodukt innenfor ildsteder og varmepumper. Og med faglige, dyktige medarbeidere og et høyt servicenivå sørger de for at du finner rett ildsted eller varmepumpe som passer for din bolig eller din fritidsbolig. Vi er Jøtul og Scan-forhandlere. Jøtul har kjøpt Scan-fabrikken fra noen år tilbake og heter Jøtul-gruppen. Og det er Jøtul, Scan og Ild som er de tre merkene, samtidig som de har kjøpt opp Hammerstrøm som rørbedrift. Vi er medlem av noen som heter Ildstedet. Det er Jøtul som står bak Ildstedet, og vi er en samlet tropp i Norge på 30 butikker. Og så har vi Jøtul Stålpipe, som vi også har en slager som begynner å slå an med hytter og slik så er stålpipe det går i. Så det er fryktelig mye monteringer til stålpiper og ovner rundt om i fjellheimen, og likhens begynner det på privathus med ventilerte stålpiper. Så vi har et godt konsept der. Utvalget i dag er stort. Det er mange forskjellige ovner å velge til. Det er forskjellige farger, forskjellige størrelser. Da er det godt å ha et sted som Varmehuset AS som kan gi gode råd når du skal kjøpe det ovn. Du må kjøpe en som er litt solid, og du skal være forsiktig med kilowatten. At du kjøper en som er tilpasset huset. At du kjøper noe som er for stort, for da kan det bli for varmt og sote på vinduene og litt slik. Og ja, generelt passe å kjøpe en passe stor ovn og med lik kvalitet i. Det har natt for det skal stå der i 20 år og fremover i tida, men nå er det ovnen har blitt mer møbler, så vi nå begynner noen å skifte litt mer hyppig ut enn det har gjort før. Mm. For før så var en far som også kjøpte en ovn og var fornøyd med det, og nå er det ikke, har ikke noen mulighet lenger nå om mor som skal bestemme dette her, hvor det skal se ut. Varmepumpa har kommet ganske sterkt. Det har jo varmepumpe og vedfyring er en innmari fin kombinasjon. For da kan du ha varmepumpa på 18-19 grader og ha en fin temperatur. Du står opp, og så kan du fyre med ved og tilpasse temperaturen etter det. Så det har vært en slager, så vi ser ganske mye varmepumper, men hovedsakelig vedovner det går i. Kan du varmepumpe eller anbefale i dag? Nei, det finnes mange bra varmepumper, så vi kjører på Mitsubishi varmepumpe, og vi har haft de fleste merker, men det er bra det meste, og vi har gjort det enkelt å kjøre på ett merke. Mm. Og det har fungert utrolig fint, og vi har en solid importør som har Mitsubishi og slik, så vi har godt forhold til dem. Varmehuset AS på Lillehammer feirer i år 10 års jubileum i markedet, og har 5 ansatte, og dekker et stort område i Oppland og Hedmark. Det er Lillehammer-området, Ringsaker og opp til Midtdalen. Det meste er, men vi har mye her, Havfjell, Sjusjøen, Lillehammer. Skidestinasjoner er borte et yndet ja, mål. Det hytter, det ser ikke ut som det stopper. Så det, du ser markedet. Det er bra, veldig bra å gjøre. Så vi har inne hos flere hytter, eller både hytte- og boligleverandører. Boligpartner, Ane Hedern Manebus og Saltdalshytta. Så er det jevnt med arbeid hos dem hele tiden. Vi har sentragodkjenning og våtromsertifikat og tar på oss alt med flislegging og membran og bad. Ja. Så vi leverer mye bad. Hva som er det hotte innenfor bad i dag? Nei, det virker som det er store format. Det går mye i beige farger, men mye storformat flis. Som autorisert montør kan Varmehuset AS også tilby en trygg og kvalitetssikret montering. Butikken finner du i Gudbrandsdalsvegen 192 på Lillehammer. Fyr med ved, alle vi fyr med ved. Nå har vi vasket gulvet, og vi har børn.
Do-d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 o